pedagogisk intelligens. En podcast om kunstig intelligens i skole og undervisning. Hjertelig velkommen til episode 10 av podcasten Pedagogisk intelligens. Og denne episoden har vi kalt Lærerutdanning versus ChatGPT. Vi så heldige å ha fått med oss leder for grunnskolelærerutdanningen på Høgskolen I Østfold, Linn Ramberg. Velkommen, Linn. Tusen takk, Magnus. Og vi har også selvfølgelig med oss Eva Brattvold I dag. Velkommen, Eva. Hei. Linn da leder for grunnskolelærerutdanningene våre på Høgskolen I Østfold, både 1-7 og 5-10. Du en såkalt programleder for disse fagene. Og jeg går ut fra, Linn, at det har vært litt diskusjon på møter og I ganger om ChatGPT når den kom som julekvellingen på Kjæringa like før jul I fjor. Og det første jeg ønsker å spørre deg om, hva skjer nå I lærerutdanningene når det nærmer seg eksamen og vi har fått et nytt hjelpemiddel? Ja, du har helt rett I at det har vært mange diskusjoner, Magnus. Daglig, senest I går kveld, hadde vi den siste diskusjonen, og det klart at det nok betegnende på det som skjer akkurat nå. Det massevis av diskusjoner, I stort og smått. Men først og fremst har jo alle sammen fått beskjed om å gå inn og teste ut dette her. Da. Selv test alle eksamensoppgavene dine på ChatGPT og se hva som skjer. Og øv deg litt og still dem spørsmål og se sånn at alle får litt erfaring med det. Man må på en måte teste det ut selv for å kunne delta I den diskusjonen, synes jeg. Så det var på en måte den første leksa alle sammen fikk. Jeg ønsker alle god jul. Og så skrev jeg, nå har det skjedd noe. Dette må dere teste ut her og lenken. Og så tar det jo litt tid før så mange mennesker gjør det, men nå føler jeg at de fleste på banen. Så det jo... Vi har jo et problem på en måte litt I høyere utdanning, og det at vi legger så innmari stor vekt på sluttvurderingen. Og det jo, vi har veldig mange arbeidskrav som bygger opp under sluttvurderingen, men det klart det at vi har jo også mange tradisjonelle eksamener, og vi har veldig mange varierte vurderingsformer, men alle disse skriftlige, som vi da ble så godt kjent med under korona, disse skriftlige hjemmeeksamene, de har vi jo blitt veldig glad I. Og det klart at dette her, utfordrer hvordan vi skal jobbe med digitale hjemmeeksamener. Det ikke noe tvil om. Og... Ja. Jeg tenkte, Elin, når du inne på det, dette med digitale hjemmeeksamener, for eksempel, fordi nå ser jeg jo det at det mye oppslag I mediene om dagen, som går både på at man tenker at man må ha nye retningslinjer for hvordan man skal oppdage fusk, og at det de digitale hjemmeeksamene som man ser som størst utfordring, og noen lærere slår et slag for at nå det tilbake igjen til penn og papir og sitte under overvåkning I klasserommet med eksamensvakter og det hele som skal følge der rundt mens andre sier at det handler mer om å se mer på hva slags type oppgaver som man gir så jeg tenker litt sånn hva tenker dere om vurderingsformene Hos dere, har dere på en måte begynt å lande noe, eller begynt å se på noen endringer, sånn I grove trekk, hva tenker dere, det penn og papir og klasserommet, eller det å begynne å se på oppgavene og se om det kan gjøres noe annerledes? Jeg vil si at vi jobber egentlig I tre dimensjoner, for å kunne svare på det spørsmålet, Eva, fordi Liksom, for det første så har vi noen eksamener som går denne uka her. Vi jobber ikke på kort sikt, og da måtte vi gjøre noe veldig fort. Når man har en ukes hjemmeeksamen denne uka, og så da måtte vi jobbe veldig på kort sikt. Hva gjør vi da? Og så må vi jobbe litt sånn, hva gjør vi med de til sommeren? Og så må vi jobbe på sånn mellomlang sikt, hva skjer med de til neste år? Og så må vi jobbe på lang sikt, liksom, hvordan skal vi tenke nytt om vurdering, og dette utfordrer grunnleggende, hva kan vi... Vi har alle disse juristene også som sier at vi har allerede publiserte ting, og da kan vi ikke endre på denne kontrakten vi har med studenter og så videre. Så jeg vil si at for noen eksamener, så på kort sikt, så blir det litt sånn at ja, vi gjør noe med oppgaveformuleringen. Kanskje hvis de skal skrive 3000 ord, kanskje 500 av de blir et refleksjonsnotat da, på veldig kort sikt, fordi vi har et begrenset handlingsrom på kort sikt. Og da må vi gjøre noe, da kan vi ikke gjøre for mange sprell.
Men da har vi også gjort noe med oppgaveformuleringen, og vi har bedt de om å snakke litt mer om prosess og å omtale seg selv og metareflektere litt rundt sin egen prosess, da. Om hvordan de, hva de valgte å ta med, hvordan, hva de valgte å utelate, hvordan de fant tematikk og litt sånne ting, og hvordan det var å skrive oppgave. Ja, så bra. Ja. Så, men på, på litt lengre sikt da, så har vi jo veldig mange spennende ting på blokka, som, hvor vi har litt mer handlingsrom, og der ser vi også ikke bare på formulering, men også på selve oppgavetypen og tenker oss, liksom, drømmer oss bort om eksamener i klasserommet, hvor lærerstudentene våre ute i en klasse, har undervisning, kjører en økt, blir vurdert av sin, og har en fagdiskusjon sammen med praksislærer og en sensor til stede etterpå, for eksempel. Ja, men det mye spennende ting i gang da. Men da hører jeg jo det her at dere kanskje ikke på det sporet som, jeg husker nok både jeg og Magnus den tida når internett kom inn i norske klasserom. Og vi vet jo det at på den tida så var det veldig mange lærere som mest av alt ønsket seg mobiljammere, så at de kunne sperre tilgangen til nett. Og i dag så jo ikke det på en måte det første før nå ChatGPT kom, føler jeg litt, at nå vi litt tilbake igjen der hvor vi har de som mener det at nå må vi stenge tilganger. Men det høres jo ikke ut som du på det sporet. Nej, jeg nok ikke det, men det betyder ikke at de diskussionerna ikke i gangene hos oss, for det klart at det har vært en del diskussioner knyttet til, ja, men det finns programvare som kan oppdage det, hvordan, eller skal vi, liksom, vi ønsker å ha skoleeksamen hvor vi ikke har noen tilgang til noe, og så videre, men nå har vi jo, jeg føler at det litt meningsløst, fordi at det jo et verktøy også, ikke sant, det jo ikke bare, det jo et verktøy som kan hjelpe mange, og så det jo et verktøy som der når de kommer ut også. Og dessuten så tenker jeg, jeg har jo prøver å følge med i diskusjonen selv også, jeg tenker at dette her jo, teknologien vil jo alltid ligge foran, så det å stenge av, det føler jeg liksom, det føler jeg en blindvei rett og slett da, for å si det sånn, og så våre, altså våre studenter skal jo ut og undervise barn som nødt til å ha en kritisk tankegang til dette her med å bruke kunstig intelligens i alle former rundt seg. Så jeg føler at det om å stenge av alt, det vil bli veldig kunstig. Så jeg synes heller vi skal utforske det. Men det klart at det jo diskusjoner om hva som juks og ikke juks i gitte kontekster. Men det jo handler mer om at, for å ta et annet eksempel da, hvis du skal, altså samarbeid vil i en kontekst være juks. Mens i en annen kontekst så vil det være et premiss for å bestå. Så jeg tenker at dette her med hva som juks i en gitt kontekst, den må vi jo ta. Men ChatGPT ikke per definisjon juks, tenker jeg. Nei, det litt interessant fordi at jeg hadde en diskusjon med en annen lærer her i forrige uke. Og da kom vi inn på diskusjonen med hva egentlig skrivekompetanse? Handler det om at du nødt til å på en måte suge fra eget bryst på en måte, at du må føre pennen selv, eller det sånn at tekstkompetansen nå kanskje i vel så stor grad består i å kunne forholde seg til for eksempel en tekst generert av en kunstig intelligens og vurdere for eksempel formidlingen, språkbruken, målgruppebevisstheten for den teksten, og at ikke det så farlig at du akkurat sitter og skriver den for hånd for å demonstrere din kompetanse. Så jeg tenker at det et veldig spennende felt å gå inn på. Når du snakker om disse tre nivåene dine, så vet jo jeg at man fikk en mail på Høgskolen i Østfold der de fikk en mulighet til å gjøre om vurderingsformene nå fram til sommeren. Så nå vi på den nummer to nivået ditt, altså hva gjør vi nå til sommeren? Og i går kveld så kom ChatGPT-4, som skal sies å være 1000 ganger smartere enn den forrige versjonen av ChatGPT-3. Så hva har kommet opp i diskusjonen i kollegiet? Hvilke type forandringer har man valgt å gjøre? For man har jo ikke så veldig stort handlingsrom her, hvis jeg har forstått riktig. Hvilke forandringer har lærere gjort på eksamensoppgavene sine fram mot sommeren?
De forandringene de har gjort litt som jeg snakket om i stad, da. Det blir en del bruk av refleksjonsnotater, rett og slett. Det er mye det de gjør, hvor studentene må da, som jeg sa, reflektere litt over prosessen hele veien, og hvordan de kom fram til det resultatet som de nå leverer inn, rett og slett. Så det er mye det vi har gjort nå til sommeren. Nå, heldigvis så har vi jo flere typer eksamen. Vi har både praktiske eksamener og muntlige eksamener i tillegg. Men nå til sommeren så har vi ganske begrenset handlingsrom, sånn som jeg opplever det, rett og slett. Så de største endringene vil vi nok se fra etter sommeren, altså til høsten og neste vår. Går det på en måte at vi har annonsert ut en eksamenstilbud til studentene, og da holder det vel egentlig at bare en klager før man må holde seg til oppsatt plan? Ja, det gjør egentlig det, eller vi skal jo egentlig ikke vente til de klager, eller vi skal for så vidt levere noe som innenfor i utgangspunktet, men vi har vært i dialog med studentombud og jurister og så videre, og det er jo et problem at jussen på en måte ikke henger med den teknologiske utviklingen, men vi har nok et veldig begrenset handlingsrom, og så handler det også om forutsigbarhet for studentene. For det handler noe om hvor lang tid har de på, de har kanskje planlagt noe, de har laget en studiestrategi frem til noe, ikke sant? En måte å prestere på eksamen, og så må de også kunne få ha en eksamen som de kjenner igjen, og et format de er kjent med, uten at vi gjør alt for mye sprell på veldig kort tid. Jeg har stor forståelse for det, men det gir oss en liten utfordring, det må jeg si. Og jeg er veldig spent på å se hva ChatGPT-4 kan få til. Det er jo, jeg har ikke tilgang på den enda, jeg har bare hørt historiene rundt det, så det er veldig spennende og litt skummelt og utfordrende, selvfølgelig. Hva føler du liksom stemningen i kollegiet her? Selvfølgelig, det er sånn i alle UiO-institusjoner, i hvert fall i januar-februar, så var det litt sånn panikk. Hva gjør vi nå? Hvordan føler du den generelle stemningen er i kollegiet på lærerutdanningen på Høgskolen i Østfold knyttet til denne nye tjenesten? Ja, altså, vi har nok hele spektret. Jeg har en slags følelse at vi har begynt diskusjoner veldig tidlig, fordi vi har miljøer som er veldig teknologioptimistiske og veldig nysgjerrige og innovative. Så jeg føler at vi er langt fremme i å diskutere. Men vi har hele spennende, alt fra liksom sjokk, vantro til følelsen av at det er juks, diskusjonen hvorvidt er det, kan vi avdekke det? Og så har vi også en del som er entusiastiske og ser muligheter i dette her, og som er nysgjerrige. Og så har vi også selvfølgelig disse som en sunn skepsis, fordi at det er mange som ikke vet liksom, hvordan er det denne teknologien egentlig virker. Og hva betyr det som du sa, Eva, altså som på skrivekompetansen til alle, altså man blir jo veldig usikker, ikke sant, når man ikke har kontroll, eller når man ikke har oversikt, og altså, diskusjoner blir veldig sånn anekdotiske da, når man sier at, ja, men jeg fikk det med denne forrige uke, og han klarte ikke det forrige uke, og så sier jeg, ja, men det prøvde jeg denne uka, det fikk jeg den til å gjøre, ikke sant, sånn at det er ikke noe. For det første så går det veldig fort. Den lærer, eller de, eller hva man skal kalle det, da den teknologien lærer jo. Så det blir aldri to streker under svaret på hva som er mulig eller ikke mulig. Så kommer det nye versjoner, og da blir det sånn at vi blir jo så usikre på hva spillereglene egentlig er. Og da blir det veldig. Noen synes diskusjoner blir spennende, andre synes de blir kanskje ufaglige, rett og slett. At det er lite faglig fundament i det. Og det vet jeg at noen etterlyser oss, så det må vi prøve å ta tak i, fordi at vi skal selvfølgelig være sunt kritiske til dette her, samtidig som vi skal være optimistiske, synes jeg. Ja, jeg tror jo at teknologien er kommet for å bli, sånn at det er ikke noe som forsvinner. Det trodde man jo før i tiden også, håpet at det kom til å gå over, at vi skulle tilbake igjen til postkort i stedet for e-post. Men noe av den diskusjonen som går nå om dagen også, det går jo på dette her med at det å bruke det som en støttespille for læring, kontra det å på en måte jukse da, så få noe ferdig produsert liksom inn. Og vi har jo snakket om dette her med kildekritikk, er jo ekstremt viktig når man skal jobbe med det her. Men hva slags diskusjoner har dere liksom rundt tankene om dette fremover i norske klasserom, eller for lærere, er det mest effektivitet? Skal man begynne å tenke mer på det som en sånn læringsassistent for å støtte elevene?
kan man bruke det for å innhente kunnskap, altså lærebøkene på vei bort, fordi at nå kan vi hente inn alt selv etter behov. Har du noen ideer om hva du enten tror eller håper kommer? Den diskusjonen om lærebøkene på vei bort eller ikke, den jo her allerede, ikke sant? Så den har jo ligget her lenge før AI egentlig, så det jo en spennende diskusjon å engasjere seg i. Det er veldig mye, altså for å si det sånn personlig, så tenker jeg det at dette her en sånn type innovasjon, en sånn disruptiv innovasjon som gjør at vi nødt til å gjøre noe, ikke sant? Vi nødt til å tenke nytt. Alle lærere som driver med utdanning på et eller annet nivå må gjøre noe nå, enten vi vil eller ikke. Vi nødt til å tenke i hvert fall gjennom hvorfor vi gjør som vi gjør, og om det holder i den nye konteksten. Og det tenker jeg det ikke noe katastrofe, hverken for læring for skolen eller for lærerutdanningen. Ikke det noe katastrofe at vi nødt til å... Det kanskje irriterende og litt tidkrevende, men, og litt skummelt, men det å måtte gå en ekstra runde, det tenker jeg bare spennende, og vi som sitter og bakerst i benken, eller som liksom ettermølerne, og som kanskje holder fast i litt tradisjonelle metoder, må i alle fall gjøre noe nå, ikke sant? Og dette tenker jeg det helt greit, sånn, og kanskje bra også, positivt. Men det selvfølgelig en diskusjon om hva kompetanse, fordi jeg føler at den diskusjonen går litt på to nivåer, hvis jeg skal prøve å sortere. Vi hadde en kjempespennende diskusjon i går i en gruppe som jobber mye med nivå 2 i masterutdanningen vår, og da diskuterte vi noe knyttet til hva kan ChatGPT eller sånn type teknologi være med oss og hjelpe oss å produsere av tekst, og hvordan kan den være et hjelpemiddel for oss som selvstendige produsenter, da, ikke sant? Og jeg føler at det to forskjellige diskusjoner kanskje. Fordi noen redd for at, at lignende teknologi kan bare skrive en hel masteroppgave, ikke sant? For oss, eller en doktorgrad for den slags skyld. Mens andre tenker, hva kan den gjøre med teksten min? Min vanlige tekst, hvordan kan den forbedre den? Og hvilke hjelpemiddel kan den være på meg? Og nå snakker jeg selvfølgelig ut fra bare tekst, for vi har jo bare den jo litt endimensjonal for meg ennå, til vi har tilgang til andre ting, men... Vi har kjempespennende diskusjoner. Hva en skriver? Hva en skriveprosess? Når skal man være kritisk? Vi hadde i går eksempler på tekst man puttet inn og fikk ut igjen som var mye dårligere, og som ikke matchet den sjangeren vi skulle ha. Jeg holder jo på å skrive noe nå som skal inn til NOKUT. Dette formelle NOKUT-språket, det synes jeg ikke den mestret noe særlig godt, og så kanskje var det min kompetanse på å spørre de riktige spørsmålene. Ellers så hadde vi noen studenter som skulle skrive om noe som skulle være humoristisk, og det gikk ikke, men det kan hende det går i fremtiden, ikke sant? Så det handler om at man hele tiden må vurdere kritisk det man legger inn og det man får ut igjen, og det jo en kompetanse, tenker jeg, som man må utvikle litt. Det kjempespennende diskusjoner, hvor jeg har liksom en kritiker som sitter her og sier at jeg kan aldri ta over, at det bare babbel og papegøyespråk, men så har vi andre her som ser kjempemange muligheter. Da tenker jeg at det min oppgave som leder i lærerutdanningen å prøve å få fram begge de kreftene da, og de diskusjonene, sånn at vi tør å teste ut det her også. Vi kan ikke bare sette oss på bakbeina. Dette forsvinner ikke, som du sa. Dette må vi bare forholde oss til. Ja, nei, det jo lykke at du snakker om det med humor, fordi jeg har jo erfart det selv at jeg har jo prøvd å få ChatGPT til å skrive noen vitser og litt humoristiske tekster, og han måtte bare si det at dette var ikke morsomt, og hvor den da har sagt det, beklager så mye, men ja, jeg bare en AI, sier han da, og så han klarer ikke helt det nå. Som du sier, han jo endimensional, det skal vi kanskje tenke på. Vi kan jo se for oss mange muligheter med flerdimensionalt i fremtiden, når vi begynner å lage... når Myra lager videoer selv, Magnus, og setter oss kanskje litt på sidelinja i mange tilfeller. Så jeg vet ikke om vi skal frykte eller håpe, men jeg gleder meg jo aller mest egentlig til hva som måtte komme fremover. Det jeg ser for meg ut fra dette intervjuet, Lien, jo at det godt å ha pragmatiske ledere, og jeg synes det fint sånn, at du snakker om de to dimensjonene, at man villig til å faktisk forandre seg, og selv om det går fort, så må vi forandre oss fort inn i fremtiden for å møte de fantastiske og utfordrende mulighetene da, som ChatGPT tar med seg inn i klasserommet.
Jeg tror det får være dagens siste ord i dagens podkast. Tusen takk, Linn. Tusen takk, Eva. Vi ses igjen i neste episode.